hvis du har rett, så det rett som du sier, oansett hvor du erst. Det som vilja si at vi til at du ikke erst til og til, ikke utbygging som til og til, ikke satter på som til og til, så vi det som du sier, ikke. Det ikke såleis i Guds rydde, iverhøver ikke. Det såleis i Guds rydde, hvis du talar rett sambart Guds åre, så hever du rett, og tar du kjenner Guds åre, og du varst at du talar rett sambart Guds åre, så talar du for god, oanse hver du erst, oanse hva folk halt om det, og oanse, fullstendig oanse. Til rett, og imot til om det rett. Sørst du, det finnes en absolutt sannløyge, om det absolutt sannførder, det var det. Og han som taler sambart sannløygen, han har rett av han seg hver han fullstendig av han seg hver han Ja. Så lett ångan teppa det til toskjert utlærde som det og det. Og satt du nere på, ikke domtor og ditten, utblekk over her og ditten, til ikke å sige. De som vilja si at det har noen tøytning, til de som har noe å missa og imot til lærdom, og imot til utbygging, prestlærd, teologlærd, og ditten, salarfrøyngar, ditten. Det skal det bare sutja fullstendig bort fra, råkna de som ikke. De som ikke vira Guds års myndeløyga, skal du ikke vira som neka som helst. Du de av Satan, alt somol, og imot Guds rydde. Og imot Guds rydde det så at han som ikke talar sambart hos som skriver stendur, han ikke. 8 måneder til om han nok ikke 25 år i skola, han ikke allikevel. Ikke. Så det var det som jeg vil si der det, ikke vel. Jesus kom og valgte seg ikke 12 fariseere, atler utlærte vi Gamaliels føtter, nei, i behøver ikke. Han valgte seg møynier menn, fiskemenn, arbeidsmenn, tottlærer, folk som var ytla seg i samfunnet, satt nere på. Det lagsta, det valgte han seg som sitt nærmeste, å bruka, det stålet han på. Ja, det kunne han bruka, det kunne han leggja sutt nere i, og så kunne torføre det videre, vet du. Og det det sånn at det som vi goda gjør, det kallar man teologi, og så skal man fære av presta skola og tjej i Danmark, ja. Og så kommer man attor som har blivit høyen, det alltid ivsteg. Man var nøklund i ordan når man får, man hei høyast alltid en vittnesbord. Så kommer man attor, og man kan ikke brukast til neka som helst, utan at petta alt sunter, og koppa alt til høtti, og gjør alt til en ellebita. Det som man ser, tar fave prestane som nøklund i ordan, det tar som har vært av DBI i Danmark, eller av Bildøy i Norra, loksort. Ja. En prestaskola, en teologiskola, tja Indremission, i Danmark eller Norra, tar i ordan. Tar det øyne som i ordan. Så snackar vi prest, en aufrastan, knokkrottan, lorstenda, helvetes prest. Nei takk. Ja, jeg sier helvetes, tar du helvetes bøten, tvøyfald helvetes bøten. Ta var et god tar det Det går der Vittløyere av fyrst og skuffu. Hva der Ja. Nå, det stendur i 4 Korint 8. Halde der. 22. At det som ikke til god valsar ut, for å gjøre tar loder som nekka til lunches. Det som ikke det som vanvirst, det som ikke det som løyte.
Till god valsar ut. För att göra det till lunches. Som kvärt, och mittel manna sjåvande. Och hesten heime. Till det som han gör till lunches. Ja. Nå, hvis god ute, hvis god har valgt nekka og bruka det, så det nekka og i Guds rujtje, og i Guds eion, oansett hva mennesker sier. Det altså sannløgjen. Og en prestor som en vittløyare, han et helvetesbad. Det kan du takka fra meg her, og gjøre vi kvett og vilt. I skojt i det, gjør så vel.